Hei, jeg heter Veronica Brekke Jacobsen og er kandidat for Arbeiderpartiet til årets kommunevalg. 8 av 10 mennesker med utviklingshemming bor i en kommunal bolig. Det er ikke vanlig. 5% av Norges befolkning bor i en kommunal bolig. Med andre ord så er ikke boforholdet for de utviklingshemmede normalisert. Vi mener at det finnes ingen boform som passer spesielt for mennesker med utviklingshemming. De er like individuelle som alle oss andre. Vi ønsker at så langt som det er mulig, så skal de kunne velge bosted og boform ut fra egne ønsker og behov.